Nå skal vi se på hvordan du oppretter klasse og avdelinger på nettsida. Klasse og avdelinger er en del av strukturen på nettsida, og første gang du skal starte jobben med å bygge opp en ny side, så ser det ganske tomt ut. Når jeg klikker på nettsiden øverst i høyre hjørne, så åpner nettsida mi seg i en ny fane. Og hvis jeg klikker her øverst til høyre, så vil du se at den menyen som skal komme ned gjennom her, den er helt tom. Det er altså det vi skal bygge opp nå, enten ved hjelp av klasse- og trinnseksjoner, eller ved hjelp av avdelingsseksjoner. Da går vi tilbake igjen til minadmin.no, og klikker på seksjoner. Det ligger under den lilla menyen som heter design og struktur. Dersom du kommer fra en barnehage, så klikker du på avdelingsseksjoner. Her kan vi enkelt legge til så mange avdelinger vi måtte ønske. Du klikker bare på ny seksjon, og så legger du inn navnet på den avdelingen som er aktuell. For eksempel avdeling rød. Klikker på lagre. Hvis du vil ha flere, så klikker du på ny seksjon igjen. Avdeling gul, for eksempel. Og klikker på lagre. Hvis du kommer fra en skole, så er det ikke så aktuelt med avdeling rød, blå, grønn og gul. Da er det mer klasse som blir brukt. Da klikker du på klasseseksjon, og deretter på ny klasseseksjon-knappen. Dersom deres skole praktiserer klasse og i stedet for trinn, så velger du her hvilken klasse er det som er aktuell. Da kan du velge 1-10, for eksempel første klasse, og hvor mange klasser har du på første trinnet, for eksempel 3, og klikke på lagre. Der har du fått klasse 1, A, B, C. Dersom skolen ikke bruker klasse, men bruker trinn, så klikker du på ny klasseseksjon igjen, og deretter på opprett egendefinerte trinn og klasser. Da kan du selv legge inn egendefinert tekst, for eksempel trinn 1, og akkurat det samme som i sted, A, B og C, og klikke på lagre. Hvis vi nå skal se hvordan dette ble seende ut, så klikker vi oss inn på nettsida vår, og igjen på forsida her. Og da ser du hvis du kommer fra en skole, så har du enten klasse eller trinn. Gir du et klikk på det, så får du valgene opp her. Dersom du er fra en barnehage, så får du alle avdelingene dine listet opp. Det kan også være aktuelt for skolene å benytte seg av avdelinger, for eksempel i forhold til å lage SFO, elevråd, FAU og lignende.